kom je binnen en krijg een beetje zo'n agreement. Ja. Ja. Hoor je dat? Ja. Wat hoor de stemming? We proberen ingen idee hoe we het gaan gaan nu dan. Het ga op. Opa. Det var fint på. Det var litt så viktig at de ikke sitter så forskjellig. Du skal egentlig køre rundt og gå inn. Det rett å komme ut igjen. Ja. Og så går du mot trikken. Just saying. Hva sånn for meg? Jeg bare... Jeg så opp seg vagnet av natt. Du står ikke noe om det. Nei. Kommer, så kører vi bare inn. Ja. Det får vi litt kring. Da legger vi heisen. Og det er ikke greit. Og der var hun det her også. Og noen som vet. Må jeg smykke? Nei. Ja, det er belyset, Jansson. Det er åpnet. Hva skjer din mamma? Ja, han kjem, tror jeg. Ja. Thomas så på toppen og trykker en sånn faen ikke hvor god vi kommer. Ja, så kommer vi god. Han trykker jo. Oi! Nei! Hva faen? Han rydder. På høykant? Ja, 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 ok. Hei! Ha! Trykk da, gå og trykk, Stefan. Jeg har fått GPS-en. Gå og send trykk. Og etasje skal vi ut der. Han ordner deg selv. Ja, det gjør jeg, ja. Du kan bare etter alle, kan du ikke
er dommeren. Hvor kjørte jeg? Hva er det? Åja, veien. Det beste henger bare ikke helt med, dommer. Nei, det var rett inn. Det ene garden som ikke her. Ja. Ikke den der som er. Parking. Nei, jeg har fått heller, jeg har fått heller. Ja, da må jeg jo... Henne? Henne er det, sier du. Der? Her? Ok. Hvem faen parkerer den da? Det er jo... Dette er Kristians. Er det der? Ja, ryggen var inn også. Hva kommer en bil? Riksvei. Jeg er fra Norge. Jeg vet ikke mer. Det er noe fast der, eller der over? Hvor er de? I bauen. I bauen? Jeg har alle flere! Hvor er du? Kult. Men klokker forresten. Men, 10 på 2. Oh, shit. Oh.